Du er eksperten for billige flyreiser, ikke sant? Jeg bare lurte, hvordan er det dere får de så billige egentlig? Altså, vi bare sparer på allting. Vi har ingen ekstra utgifter, liksom. Hvem har tagit min mjölk? Er det noen som forsyner seg her, eller? Jeg fikk et søk, jeg. Nei, men